Da er det tid for challenge. Jeg har blitt utfordret i bru, håndstående og en siste ting som er overraskelse. Lene Alexandra har da bestemt seg for å vise hvem som er mjukest og statisk her. Jeg er veldig spent på hvordan det går. Jeg skal starte. Nå har jeg fått noen reduksjoner da, men jeg tipper at det er sånn. Ja. 1, 2, 3. Åh, herre faens fred! Åh, oh, herre. Dette går jo kjempebra. Kom igjen. Wow. Jeg har 10 sekunder. Fredrik, ikke. Det var ett minutt. Åh, forferdelig! Og det der var du liksom dårlig på. Åh, nu! Jeg teller ned for 3. Er du klar? Ja. Lykke til, Lene. Takk. 3, 2, 1. Åh, gud. Det er som et stuebol. Looking at me, boy. You're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. 20. Ja, har jeg slått deg nå? Ja, du. 1,30. Bra! Wow! Å, herregud. Det var slitsomt. Du lager en lyd. Nei, men jeg prøvde å spare energi. Konkurranse nummer 2. Statisk håndstående. Vi går opp samtidig og må holde ut lengst. Lykke til. Lykke til. 1, 2, 3. Jeg er ikke laget for bru. Jeg er ikke laget for håndstående. Hva er det siste vi skal gjøre da? Står enda! Bravo! Så sprek! Ok, for å reise kjæringa da, så har vi en siste ting igjen. Hva er det? Jeg vet ikke. Vi skal bruke denne. Og så skal vi gjøre mageøvelse. Lykke til, Lene. Takk, I sure need it. Er vi klare? Ja. Ikke? Kjente de låret. Bra! Å, fy faen. Ok, og nå over til han profesjonelle. 1, 2, 3. Følg med på challengen vår mellom meg og Lene Alexandra. Det var en trekamp der jeg reist kjæringa på siste, men Lene vant fordi hun vant de 2 første øvelsene. Takk for kampen. Takk for kampen. Så hyggelig. Og ikke minst, husk på å gå inn og høre på episoden der vi blir bedre kjent med Lene, der du hører.
Yay! Yay!